Nok en forelesning om serverdrift. I dag har vi to tema. Det ene er stig på. Det ene er scripting. Og det andre er en bitte liten refleksjon over Windows og Linux servere, rett og slett. Mulig at den refleksjonen er litt utdatert. Samtidig så har den kanskje noen momenter som det kan være greit å ha i bakhodet. Og som jeg lovte på praktisk programmering, så blir den siste oppleggen som kommer i ettermiddag. En opplegg som er felles for de to kursene, hvor man kan skripte enten med Bash eller med Python. Så de som tar Python, de velger kanskje å bruke Python, eller så synes de det er kanskje artig å se at Bash er ikke så ulikt. Vi får se. Så det vi skal gjøre den timen her er å se på Bash. Vi kommer ikke til å lære dere Python i det kurset her. Da får dere ta et annet kurs. Ja. De to forelesningene her, de ligger faktisk ikke ute, og det var for at når jeg prøvde å flytte de over tidligere i dag, så fikk jeg ikke lov. Men jeg håper at når jeg prøver å flytte de over på... Nei, de kom ut, ja, for jeg brukte Filezilla til slutt. Det var sånn det var. Etter å ha prøvd å flytte de på Windows Utforsker og fått beskjed om at det ikke gikk, så husket vi at det var mange veier som førte til rom. Så denne presentasjonen er latterlig kort. Det er nesten ingenting i den. Resten blir praktiske eksempler om Bash. Hvordan vi får Bash-scripting til å fungere, og litt sånn løkker og sånne ting. Men her er bare en liten, bitteliten intro. Tema, ja. Den var tom, den til og med. Ja. Så hva er et skript? Ja. De fleste av dere har jo skrevet masse Python-skript nå, men det er rett og slett i den sammenhengen her. Ja, vi kan godt definere det som et dataprogram, eller rett og slett en fil som inneholder en samling med kommandoer som du skal kjøre. Og hvis du skriver Bash, så blir det jo tolket da av Bash. Skriver du Python, så blir det tolket av Python. Men som regel, altså i serverdrift, så snakker man om kommandoer som blir tolket av kommandolinja di, og det kan være Bash. Hvorfor gjør vi det her? Ja, av to grunner. Det ene er for å være mer effektive, og den andre grunnen er for, egentlig tre da. Mer effektiv, dokumentere hva vi gjør, og unngå feil. Når vi tenker på drift, så er det det vi holder på med. Ja, hva finnes det av språk? Det er selvfølgelig masse å velge mellom, og sånn som alt som har med Linux å gjøre, så er det en hellig krig om hva som er best. Hva er det beste skallet? Altså, hva er den beste kommandolinjetolkeren? Som standard på Debian og mange andre systemer, så er det Bash, som er born again shell. Så SH står alltid for shell, ikke sant? Så har du det opprinnelige skallet, som bare heter SH. Så en minimumsinstallasjon har gjerne den installert. Og så var det noe før som var populært som het Korn Shell. Det står for en Korn. Men Korn Shell, det har blitt definitivt banket av Born Again Shell. Så har vi C Shell, som har blitt banket av TC Shell. Og så har vi Z Shell. Og alle sammen gir deg kommandolinje, men litt forskjellig måte å bruke kommandolinja effektivt på. Alle sammen har historikk og så videre, men rett og slett hvordan du raskt navigerer rundt i historikken din, og hvordan du skriver i det, så er forløkke i Bash er ikke kompatibel med forløkke i TC-shell. De har ikke samme syntaks. Men det finnes en standard for det her. En POSIX-standard. Så hvis man følger den standarden, så virker det overalt. Så hvis man skriver noe som virker for SH, altså vanlig shell, så virker det for alle sammen. Det var en lang intro, men for å bare si at bruk Bash, ok? Det er standard på Linux og Debian og på de fleste andre. Hvis du skal bruke noe annet, så er det fordi at du gjør et bevisst valg. På Windows så har vi jo de BAT-filene som dere kanskje har sett noen av. Det er ikke så mange av det igjen. Men det er også den syntaksen som bruker i command-promptet, som vi ofte kaller batch. Og så ser jeg at
eller det nye står det. Jeg kunne kanskje ha strøket nye, for PowerShell har vært der en stund nå. Så PowerShell. Som sagt, hvis dere skal operere på Windows, så lærer dere. Det er ikke noe vits å lære seg bat-scripting nå. Da lærer dere PowerShell. Og ja, jeg har skrytt mye av PowerShell, og dere har skjønt at det er faktisk et bra verktøy som gir deg mulighet til å gjøre mange ting effektivt, og du kan nå hele funksjonaliteten til operativsystemet gjennom PowerShell. Det er helt vilt. Og du har den samme tingen som du er vant til i Python og PHP, at det er utvidelse som gjør at du kan laste ned HTML-filer, du kan parse de, du kan jobbe med XML, du kan jobbe med JSON og så videre. Så PowerShell er kjempebra. Men det her er et Linux-kurs. Ulempen med de her løsningene her, sånn som Bash og Batch og PowerShell, er jo at de er operativsystemspesifikke. Og da er det Python kommer inn i bildet, eller PHP, eller Ruby, eller Perl. Det er at da kan du skrive skripta dine i et språk som virker på alle operativsystem. Så du kan også skrive et skript på Windows-maskinen din i Python, og så kan du ta det skriptet og flytte det over på Linux-maskinen din, og det vil i prinsippet fortsatt fungere. Det spørs litt hva du gjør da, og så videre. Så derfor så er det, ikke bare derfor, men det er en grunn da, til å begynne å skripte i Python, for da lærer du noe som er gyldig overalt. For 10 år siden så var det Perl som var definitivt størst til sånne ting. Nå er det litt endring der. Men Perl er også noe å lære seg. Men Python er jo et bra valg. Det er noen av dere som begynte å ha lært en god del der. Ja, de her rosa greiene er lenker, ikke sant? Hovedsakelig til Wikipedia-sider, men dere kan klikke dere litt rundt. Når det gjelder ressurser for det her, så ligger det en del bokmerker i denne Digo-samlingen min for Bash. Men det går an å fremheve de som er på norsk. Det er ikke mange. Det er en som ligger på linux.no fra 2004 eller noe sånt. Det har jo vært en stund her, så det er ikke vits å lage noe nytt. Og så er det en som ligger på IT-pro for BAT-scripting, hvis du har lyst til å se på det. Som sagt, det der er lenker, så de kan du klikke deg inn på. Det er på sitt. Det var en intro. Da skal jeg sette meg ned, og så skal vi forhåpentligvis skrive litt. Så vi skal begynne med å lage Hello World, og så videre. Og så skal jeg også vise dere, hvis jeg glemmer det, så må dere minne meg på å vise dere hvordan dere gjør det samme i Python, uten å kalle Python opp hele tiden. Skal vi se, der hadde vi vel en sånn. Så nå er vi på kommandolinja. Og det her er en kommando, echo hello world, og den skriver jo ut hello world. Så det er skriptet vårt. Så det er den linjen vi skal ha. Så hvis vi skal gjøre det der om til et skript, så åpner vi en fil. Ja, mitt skript. Du trenger ikke ha noe filendelse på det. Det kan være helt blankt. Men av og til så er det kjekt å hive det på, sånn som du selv vet om det er Python-kode eller Bash-kode. Så derfor så skriver jeg SO bak. Så limmer vi det inn. Sånn. Og så er spørsmålet, kan vi kjøre det her? Altså, vi kjører jo et Python-skript ved essensielt ved å kjøre det sånn. Men det første den sier er at den er ikke funnet. Men det er jo veldig rart, vi står jo, altså, jeg ser jo her, mitt skript er der. Prøver jeg å kjøre det, får jeg beskjed om command not found. Hvorfor det? Ja, men ellers har jeg ikke noe foran. Men den virker jo. Men den prater jo ikke til et dokument. Den bare Nei, nei. Nei, det har med stien å gjøre, husker dere det? At både på Windows og på Linux, så når du skriver et kommandonavn, så leter den gjennom stien etter den. Så ls, den ligger i bin. Og hvis vi sier echo path, eller hvis dere slår opp env, så
så ser du at user local bin, user bin, bin, user local games og user games. Det er det som er med. Men ikke den mappa du står i. Den er aldri med, og det er en sikkerhetsanordning. For å unngå det problemet vi har hatt i Python, hvor vi har laget en fil som har det samme navnet som et bibliotek, det er det samme her at du skal være sikker. Så derfor så må vi gjøre sånn som dere har sagt, vi må ha punktummet foran. Så punktummet det sier at det er den mappa du står i, og så skråstreken for å... Ok, så nå sier den ikke command not found, men den sier permission denied. Ja, men det er jo jeg som har lagd skriptet. Åh, Gud bedre, hvor vanskelig kan det være? Ja, vi må huske på å gjøre det kjørbart. Og det er X, ikke sant? Execute. Så change mode. Og da kan alle få lov til å kjøre skriptet, pluss X på mitt skript. Yay! An står for alle. U er user, og G er group, og O er other. Men hvis du vil at alle skal få X, så nå ser det sånn ut. Du har fått en X på eieren, gruppa og alle. Og da er det kjørbart. Ja, så da er du i mål, og den der den siden du står i bash, så kjører den bash. Men la oss si at vi lager et Python-script. Skal vi bare se hvilken versjon jeg har her. Det er sikkert 2.7. Yep. Nå har jeg laget et nyttet som heter py. Og da heter det ikke echo. Da heter det print, selvfølgelig. For å lage Hello World i Python. Jeg klarer ikke å skrive det, men det er en annen sak. Print. Så prøv å kjøre det skriptet. Wow! Nei, men hvorfor? Altså, jeg prøver jo å gjøre så mange feil som mulig nå for å lære dere hva som foregår. Så den gikk fint, men ikke den. Og det er fordi at den tolkeren som blir brukt er den du står i. Så vi står i bash. Det er skjellet vårt. Jeg lurer på om det var... ligger i en variabel, til og med. Yes, det er skalet vårt. Så dermed så går det fint med den som er en bash-fil, for den blir tolket av den vi står i, men den som kjører Python, den funker ikke. Det er selvfølgelig en løsning å gjøre sånn som vi gjør på Windows for tida. Vi skriver Python foran, og så skriver vi filnavnet. Men da må vi hele tida på en måte duplisere. Det står jo py på slutten, så... Ja, i det hele tatt, det er ikke bra. Da måtte du også i prinsippet ha skrevet sånn som det her. Når du skal kjøre SH, så burde du da ha skrevet bash foran. Ja, men det gjør vi ikke. Vi bruker en såkalt shebang-besvergelse. I begynnelsen av skriptet som forteller hvilken tolker som skal brukes. Og det har dere sett uten å ha tenkt så mye over det. Så første linje. Eller er det den veien? Det er det jeg aldri husker. Stien til det vi skal bruke. Skal vi ta med den... Det er vel den veien der. Skal vi se. Og så må vi bare finne ut hvor Python ligger, og hvor bash ligger den. Jeg skal vise en annen måte. Ok, så vi så at bash det lå i... Så det er rett og slett stien til der tolkeren ligger. Det er ikke noe magi i det, sånn sett. Og så hvor Python ligger sikkert i user bin, greit. Så da legger vi inn en sånn linje der også, som sier for at dette er Python. Så det er en spesiell kommentar, ikke sant? Firkanttasten, den er kommentar, og så kommer det et utropstegn, og så skal det i da prinsippet virke. Så la oss prøve mitt skript py. Yay! Så den første linja, det kalles en shebang. Det finnes en annen variant, som jeg tenkte jeg bare kunne vise dere, som bruker env i stedet for. Which env? Ja, sånn. Skal vi se. Nå skal jeg katte ut de der to filene våre.
S-H-E, som ski, og så bang rett frem. Dette er de to filene våre. Vi ser at den første, der måtte vi si user bin python, og på den andre måtte vi si bin bash. Og ulempen med det der er at vi må vite akkurat hvor bash ligger. Så hvis bash er installert et annet sted, så funker det ikke. Det finnes det også en løsning på, som hvor vi bruker env i stedet for. Så da skal jeg vise dere det, og så har dere lært ganske mye allerede. Så i stedet for å kalle skriptet direkte, så bruker vi env, og så sier vi Python. Og den linjen der sier rett og slett, vær så snill og finn ut hvor Python er. Jeg bryr meg ikke om hvor det ligger hen, men bare finn det ut, for det er det jeg vil ha. Og så må vi selvfølgelig sjekke at det fortsatt virker da. Yes. Og så gjør vi det samme med bash også. Og dette er faktisk den anbefalte måten å gjøre det på. Men dere finner masse skript ute i verden hvor du ikke bruker det her. Og jeg ser at jeg har skrevet feil. Nok en gang. Hvor ligger bash? Bare finn det. Jeg bryr meg ikke om det ligger i user local bin, eller user bin, eller bin. Bare finn det til meg, og så bruker jeg det. Ok. Nå skal jeg ikke vise noe mer Python. Men bare husk på at i den der filen der, kan dere putte inn deres vanlige Python-kode. Så hvis dere vil løse obliggen i dette kurset med Python, så lager dere en sånn fil, hvor det står denne shebang-linja øverst. Og så kjører dere på. Men nå skal vi holde på med bash. Det første vi skal gjøre, det er å jobbe med variabler. Så vi har tilordning. Da skriver du bare variabelnavnet uten dollartegn foran. Sånn som i Python. Så det kan vel stå Hans. Og hvis du skal bruke den der, for eksempel bare skrive den ut, så må du bruke dollartegn foran. Dette er noe av det verste med bash. Så når du tilordner, du setter en verdi, så er det uten dollartegn. Når du skal bruke den, så er det med. Det er en herlig konstruksjon. Så la oss nå bare prøve at det funker. Det gikk veldig bra. Og husk at her kan vi gjøre akkurat det samme som i Python. Du står allerede i bash når du gjør det her, så du kan gjøre det på kommandolinje også. Bare si var er lik Per, og ekko varet. Du trenger ikke lage et skript for å sjekke at ting funker. Og hvis du skal sette sammen tekstbiter med en variabel, hei, var. Og da er det viktig at du bruker doble hermetegn, eller sitattegn, for at det skal fungere. Så der sier hei, Per, bruker du enkle, og det her er utrolig viktig, så skjer det ingenting. Da blir ikke variabelen byttet ut. Og dette er også en egenskap ved bash som er kjempeviktig å huske. Hvis du vil at variablene skal bli byttet ut med sin verdi, så må du ha doble hermetegn. Hvis du bare skal skrive ut variabelen, så trenger du ikke tenke på det, for da kommer den rett ut. Da trenger du ikke ha hermetegn rundt, men når du skal bruke den i en sammensatt ting. Greit. Da skal vi gå inn i skriptet vårt igjen. Så skal vi ta for oss if først. If, then og fi. Så her kommer det en betingelse, eller en test mener jeg. Og hvis den testen er sann, så skal jeg gjøre det. Og så avslutter jeg med fi. I Python så husker dere at vi gjør ingenting, vi har bare innrykk. Men her så har man den for å si for at det kommer, og så er det fi for å avslutte hele greia. Ekko sant. Og hvis det ikke var, hvis testen var usann, så sier vi usant.
Og hva kan testen være? Jo, det kan for eksempel være om at var er lik Per. Er det sant? Nei. Nei, for var var lik Hans. Så da bør vi få usant når vi kjører det her. Skal vi ta sånn? Clear. Usant. Yay! Nå skal jeg slette det Python-skriptet, for at jeg er så lei av at jeg må passe på hva jeg bruker. Ok, hvis dere lurer på hva Bash har gjort, så har den en debugging-funksjonalitet. Og du kan putte det i skriptet ditt, eller du kan bare kalle Bash direkte med minus x. Og da vil den vise alle linjene den utfører nedover. Så de plussene er det interne tingen den gjør. Så først så setter du var lik Hans, og så gjør du testen din om Hans er lik Per. Og det var det jo ikke. Og da til slutt så sier han ekko usant. Og resultatet er den linja uten pluss foran. Så her kan du se hvordan den går nedover. Men akkurat sånn som når vi skriver Python-kode, så kan det være lurt å hive inn noen ekkoer her og der, hvis du lurer på hvordan logikken funker. Ofte vil du se det her skrevet litt annerledes. At nå er linjeskiftene her de er viktige, for de markerer at det kommer et nytt nøkkelord. Men du kan bruke semikolon, og så skriver du litt mer kompakt. Så ofte så sier du if then på samme linje, så kommer det som skjer, else, og så kommer fi til slutt. Fi for å avslutte. Så den er jo artig, ikke sant? If, altså fi, kjempebra. Så sånn gjør man det på Bash. Semikolon har samme funksjon som linjeskift. At du begynner rett og slett på en ny ting som skal gjøres. Hva dere velger å gjøre om dere skriver sånn, uten semikolon med linjeskift, eller om dere velger å ha det litt kompakt, det er ikke så nøye, men dere må i hvert fall vite om det. Noe av dette funker faktisk i Python nå. Dere kan hive inn et semikolon der i stedet for å ha linjeskift av og til. Try it. Ikke sant? Hvis dere har en blokk, når dere har en blokk i Python med tre linjer, så kan dere ofte slå det sammen til én linje hvor dere har linjer, hvor dere har semikolon mellom. Ikke alltid. De doble klammeparentesene her, det er faktisk en funksjon. Rett og slett. Som heter test. Så når du bruker den der, så kaller du egentlig på funksjonen test. Den funksjonen, den kan vi bruke på kommandolinja. Test, file. Men så kommer det jo ingenting ut. Og det er for at svaret det brukes egentlig. Resultatet er ikke sånn som skrives ut på skjerm. Men du kan hente ut resultatet ved å, skal vi se, er det sånn? Dollartegn og så spørsmål, det forteller resultatet av forrige funksjon. Og null, det betyr suksess. Så fila finnes. Hvis jeg tester nå på den der py som jeg nettopp slettet, 1, den finnes ikke. Så de her to klammeparentesene, det er faktisk en alias for testfunksjonen. Så det betyr at den her kan jeg bruke i skriptet mitt. Så her kan vi i stedet for det der, så kan vi sjekke om en fil finnes. Og ofte så liker vi å ha med sånne rundt. Så hvis den finnes, så skriver vi ut finnes, ikke finnes. Egentlig så er det litt feil da, for jeg tester ikke om en finnes, men jeg tester om det er en fil. Skal vi være veldig nøyaktig her da. Om en finnes, det er e for exist. Ikke finnes. Stemmer det da? Spørs hva jeg skrev i den der da. Jeg skrev py, ja. Hvis vi endrer til sh,
så finnes den. Og det her er essensen, ja, det vet dere fra Python nå. If er noe av det viktigste vi har, som gjør det mulig å gjøre valg. Og for å finne ut alt det man kan teste på, så er det faktisk det enkleste å slå på mannsida til testfunksjonen. Det gir dere alle de her switchene, minus E, minus F, minus D, for å sjekke om det er et mappe, ikke sant, directory. Det gir deg mulighet for å sjekke tallverdier. Det lar deg muligheten for å sammenligne to uttrykk. Lengden på tekststrenger. Her i sted så sjekket jeg om de var like, ikke like, og ja, i det hele tatt så det å bruke den mannsida til test når dere skal skripte i Bash, det er ganske essensielt. Men bare for å gjøre det helt tydelig at det her er testfunksjonen. Hvis du skal kalle en funksjon og bruke resultatet, så er det den besvergelsen der jeg vil at dere skal bruke. Så dollartegn med parenteser, det som er inni der, blir da kjørt som en funksjon. Og så blir resultatet brukt. La oss bare teste om det fortsatt funker. Ok. Så vi ser at det der var ekvivalent. De her to klammeparentesene, det er ekvivalent til å kjøre den kommandoen der. De som har skrevet... Så vi skal bruke den måten her, ikke to... Nei, de klammeparentesene er helt fint. Ok. Ja. Det jeg skulle frem til nå var noe annet som du får høre nå. Men bra spørsmål. Så firkantast er selvfølgelig da kommentar. Det dere vil se i en del gammel kode er det som kalles backticks i stedet for... Så i stedet for dollartegn og parentes og sluttparentes, så har du en start-backtick og en slutt. Og den forteller deg at det som er inni der, det skal kjøres. Og vi skal gjøre litt mer av det, så du skjønner det. Men som sagt, dere skal gjøre sånn som det her. Og de mellomrommene der er forresten nødvendige. Vi bare kommenterer ut. Det nå. Mellomrommet før og etter de her klammeparentesene må være der. Og noen plasser så vil dere se det med bare én klammeparentes. Men jeg anbefaler to. Men det funker som regel med begge deler. Sånn. Skal vi ha en forløkke? Klart vi skal ha en forløkke. Hvis vi skal holde oss til litt sånn Python-aktig, så har vi sequence. Det er det samme som range. Bortsett fra at steget kommer i midten. Range-funksjonen i Python, så er det jo start, slutt og så hvor store steg du skal ha. Men på denne sequence-funksjonen, så er det start, hoppa dine og slutt. Og det den gjør er at den skriver rett og slett ut bare tall. Og det er den beste måten å lage en forløkke på med tall, å bruke den funksjonen. Så denne sequence-funksjonen den er ikke noe annerledes enn ls, det er rett og slett en funksjon som finnes, og den tar de tre argumentene, og så skriver den ut. Og nå vil dere se noe som dere vil like. For, tall, inn, og nå blir det veldig likt Python. Så hva er det vi har? Jo, vi har akkurat samme besvergelse som i Python. For en variabel i en liste, gjør et eller annet ferdig. Og det her, den formen jeg har skrevet til meg er en sånn såkalt one-liner i Bash, hvor du prøver å skvise masse inn, men nå skal jeg ta og utvide den, sånn som vi ser det, og putte den inn i skriptet mitt. Så der har vi one-lineren. Done, det avslutter forløkka. Do, det starter det vi skal gjøre, og så alt det vi skal gjøre for hvert enkelt steg står inni her. Skal vi se. Ta
fallet er. Og så trenger du ikke de semikolonene unntagen hvis du har flere ting på hver linje. Så hvis vi kjører skriptet vårt nå, så får vi ut at en fila finnes, og tallet er. Så nå har vi laget oss her forløken, og begynner vi å bli ganske avansert her. Og det er det som er magien her da, det som dere må skjønne, det er at det som genererer det vi løper over, er resultatet av en kommando. Ikke sant? Vi kjørte denne sequence-kommandoen bare på kommandolinja. Da fikk vi ut de tallene. De tallene blir brukt i forløka. Det betyr også at vi kan bruke andre funksjoner. Ls, det gir oss resultatet med alle filene. Det kan vi også bruke i kommando i forløka. Så i stedet for å skrive ut tallet her, og sequence, så kan vi si ls. Og da er det jo lurt å endre den vi løper over for filnavn. Ja. Og så sier vi bare filnavn. Og da får vi jo selvfølgelig ikke noe veldig spennende. Vi får det samme som ls hadde gitt oss. Alle filene er lista ut. Og skal vi se, jeg skal ta bort den der if-greia. Og så skal dere lære noe annet, at akkurat når det gjelder det her med å liste ut filer, så er det ikke noe poeng å bruke ls. Da er det bedre å bruke de her wildcard-notasjonene som gjelder i skallet ditt. Så stjerne det gir deg alle filnavn. Men du ser at noen av filene mine, de har et punktum inni seg og så noe annet. Så hvis jeg bare har lyst til å liste ut de, så kan jeg si at filnavnet skal ha det mønstret. Poenget er bare at den notasjonen her, den wildcard-notasjonen, den virker på kommandolinja også. Det er rett og slett bare en måte å liste opp innholdet i en mappe. Så det er magi, i stedet for å bruke ls-kommandoen. Så det er den anbefalte måten å gjøre det på, og nå vil vi få ut bare de filnavnene som inneholder punktum. Ikke alle de andre. Og sånn kan vi holde på litt og styre. Men det er klart at når vi begynner å gjøre et ordentlig skript, så kan vi ikke, det er vi ikke ute etter bare de som har punktum i, vi vil ha det, og så vet vi ikke helt hva det er. Så la oss kalle det en entry. Og så kan du sjekke da. If file entry. Og så skriver vi ut det. Fil, kolon, filnavn. Bare at nå heter den ikke filnavn, nå heter den entry. Ja, skal vi ta lykken den? Ja, skal vi avslutte den. Og så kan vi ta... Det var litt for mange linjer. Hvis det er en mappe da, da er det det, og så kan vi si mappe. Og så kan vi kose oss sånn som det her masse nedover. Bare se at det funker først. Ja, det er en fil, det er en mappe, mappe, fil, mappe, mappe. Dere skjønner poenget at her kan vi holde på akkurat sånn som vi gjorde i Python, men syntaksen er litt annerledes, men ikke sånn ravgale forskjellig heller. Så vi har en forløkke som løper over det som er mellom du og don. Og så husker dere igjen at det er ganske vanlig å slå det litt mer kompakt, at du sier for du med semikolonene mellom, og så kommer det og så avslutter du med don nederst. Så kan du ha masse if og alt mulig rart. Det som er praktisk med å bruke bash, er jo at vi har tilgang til masse funksjoner i det her. Så greit nok at vi kan si det her, men vi kan jo også mappe innhold eller størrelse. DU, summary, human, av entry. Bør gå ganske bra. Vi prøver det.
ja, mappe. Hvor har vi den da? Mappe, mappe, mappe. Ja, ja. Skal vi ta og kommentere ut den der bare. Poenget er at den der, kommando, altså det jeg prøver å si er at alle kommandoene du kan bruke på kommandolinja, kan du selvfølgelig bruke inn i skripta dine, alt mulig rart. Så jo mer du husker, jo artigere kan det bli. Så du av en mappe, det gir deg innholdet hvis du kan lese den. Og så jeg vil tro at grunnen til at jeg får feilmelding på den der, er at den sikkert er eid av root. Sikkert noe jeg opprettet, mens jeg ikke følte så nøye med. Skal vi se. Mappe, den er, den er eid av www.data. Nesten like ille, men ikke tilgang for meg. Skal vi se. Ja. Så derfor skal vi ta en annen enn. Ja, det var mer jeg har lyst til å vite, men ta hjemmeside da. Der var det ingenting nesten. 8 kilobyte inn i den. Det betyr at den inneholder bare en mappe sannsynligvis. Hvis vi ser i e-post. Nei, ta den helt. Nei, du kan ta den da. E-poster. Der var det 32 kilobyte, og så videre. Grunnen til at jeg tror det bare er en mappe inni en hjemmeside, er at en mappe tar 4 kilobyte. En tom mappe tar 4 kilobyte, bare på, sånn er det definert i filsystemet. Men uansett, dette kan du da bruke til å liste det opp, og så kan du si at hvis noe er for stort, så kan du sende en e-post til dem om at de må rydde opp. Og innen en uke så sletter jeg alt sammen, fordi at jeg er en sur sysadmin. Så det er veldig effektivt å bruke de her kommandoene. Og når jeg prøvde å bruke det i skriptet mitt, så skal jeg forresten ha til en ting. Jeg skal hoppe over den mappa hvor vi fikk den feilmeldingen. Så at det er ulik mappe. Nå skal jeg kjøre skriptet mitt en gang til. Jeg orker ikke den der, sånn. Sånn ser det ut med feilmelding når det er syntaksfeil i Bash. Så det påstår at det er på linje 6. Vi får nå se. Ja, det er mulig at den der ikke er så godt likt. Og ikke har noe som helst. Så da kommenterer vi ut hele greia. Ellers kunne vi sagt at den var false. Det hadde også gått bra. Prøver en gang til da. Skal vi hive med noen parenteser kanskje? Syntaxerror, near. Ja. Vi kan prøve det. Den var litt treg akkurat nå. Er det dårlig nett kanskje? Da har vi gruppert den sammen, og den andre skulle vi egentlig ikke trenge å gjøre det med, men vi kan jo prøve. Prøver enda en gang da. Inn på enda flere parenteser. Det er litt frustrerende. Ok, skal vi gå tilbake til den gamle måten da. Ja. Ja, rart. Det er kanskje ikke så rart, for nå brukte jeg det inni. Nei, det skulle ha funket. Men ok. Tar det ikke så tungt. Jeg fikk jo det til slutt da. Jeg trodde at den der minus A funket sånn som det sto, men tydeligvis ikke. Poenget er at vi kan slå sammen mange tester. Så her har vi først test om at det er en mappe, og så sjekker vi at den ikke heter mappe, for akkurat den hadde jeg ikke tilgang til. Og så skriver vi ut. Og inni en sånn tekststreng så kan vi altså bruke den samme dollartegn, parentes, sluttparentes, for å utføre en kommando. Men det der blir veldig
for noen av dere så blir det veldig, veldig kompakt. Så det som er vanlig å gjøre, bare sånn for å gjøre det kanskje litt mer lesbart, jeg vet ikke, er å definere en variabel, size, som er like resultatet av den kommandoen. Og så bruker du hele variabelen inni her. Og da ser skriptet, altså, ja, mappeinnhold, eller størrelse kunne stått, og det er hentet fra den der. Og da kan vi kjøre det her enda en gang og få det samme svaret. Men det er en ting som er irriterende, det er jo at mappeinnhold, og så kommer den, og så kommer mappa til slutt. Det ser ikke så bra ut. Vi skal prøve å stokke det her om og gjøre det litt bedre. Så skal vi skrive størrelse da. Størrelse, eller nesten i alle fall. Er det to R-er? Ja. Størrelse, størrelse. Ja. Av og til får jeg jernteppe. Størrelse for mappe. Og den heter jo entry. Og så skal vi ta size der. Ok, nå kjører vi igjen. Så vi har der har vi den, ja. Men så gjentar den seg bak der. Og da må vi bruke det verktøyet som dere har sett meg bruke mange ganger. Det er den her pipen, den vertikale streken, for å gjøre noe med resultatet av kommandoen, sånn som vi får plukket ut det vi vil ha. Og da er det ikke noe vits å prøve inn i skriptet. Da prøver vi rett og slett her. Så vi har altså du-hs for en eller annen mappe. La oss si den her e-poster. Det gir oss det resultatet der. Men vi har bare lyttet til den første biten. Så da må vi sende det til en kommando som klarer å dele opp i flere biter. Og det er en som heter cut. Og så forteller du hva du skal ha. Så det som gjør bash-scripting kult eller effektivt er at er når du kan alle de her kommandoene. For mange av dere så kan dere ikke det. Dere kan mer i Python og vil ha en mye, mye lettere jobb i Python enn i bash. Men for de som sitter i bash hele tiden så er det her dritpraktisk. Hvis jeg nå skulle hatt bare navnet, så kunne jeg tatt og hentet ut den. Så minus F, det forteller deg hvilket felt du skal ha. Første feltet, andre feltet, og så videre. Og det som også er kult, er at du kan fortelle cut hva som skal skille feltet fra hverandre. Som standard så tar den whitespace, men du kunne sagt at det var ja, en skråstrek, kanskje. Og da begynner du å minne mye om split-funksjonen i Python. Men legg merke til konstruksjonen. Du har altså en kommando som gir noe output. Du sender det videre til en ny kommando som behandler den. Så det der er faktisk det vi skal ha. Vi skal ha minus cut F1. Så da dytter vi den inn der. Det er en sammensatt kommando. Nå ble det en pipe for mye. Først så kjører du DU. Så sender outputen sin videre til cut, som henter ut det første feltet. Og da vil size inneholde bare size. Vi skal ha det litt lenger opp så dere ser det. Så nå står det bare størrelsen bak der. Og sånn som det her jobber du i bash. Så dere trenger altså if og ei forløkke, og så å huske det her hvordan du kaller en kommando og sender outputen videre. Ja, de skulle kanskje ha en test, men det passer bra. Jeg har ikke tenkt å si noe mer om bash igjen nå. De som har lyst til å lære seg bash, de må bare huke tak i meg for gode referanser og sånn. Resten av oss, vi bruker Python. Og hvis alarmen ikke slutter, så må vi faktisk gå ut.